I dag har jeg syklet, ja, et stykke. Og jeg har funnet meg 2 bjørker og hengt opp en kø mellom. Borti der er det militært område. Så det er en bom der sånn, som man ikke kommer forbi. Men liksom rett før den bommen, så er det en strand. Der er det lov å bade, liksom. Så det er et par ting jeg har bestemt meg for å bli flinkere til. Jeg bestemte meg for å bli flinkere til å spille piano. Fordi det er en ting jeg har hatt lyst til siden jeg gikk på ungdomsskolen. Egentlig så har jeg hatt lyst til siden jeg gikk på barneskolen. Men han læreren jeg hadde i piano, da jeg gikk og skulle lære meg å spille piano, jeg likte den ikke noe særlig. Og det er ikke noe sånn her, det er ikke noe sånn, han var ikke noe sånn som lærere absolutt ikke skal være, jeg bare likte den ikke. Og det må jo være lov. Jeg husker foreldrene mine var litt frustrerte og sinnet da jeg sluttet. De har vært litt frustrerte og sinnet hver gang jeg sluttet på noen ting som helst, egentlig. Bortsett fra den ene gangen. Jeg har liksom hatt lyst til å kunne spille piano. Egentlig så hadde jeg fremdeles lyst til å kunne spille piano da jeg sluttet å spille piano som lærer. Så lærte jeg meg akkorder, og så nå kan jeg liksom... Jeg kan lære meg en melodi ved å spille den. Jeg kan kompe meg selv, ish. Det er bare det at jeg er gift med en som kan kompe meg så mye bedre enn jeg kan få til selv, sant? Så derfor så er det... Det har ikke vært så veldig nødvendig. Men det hadde vært fint å kunne gjøre det, for altså, jeg dirigerer et ungdomskor. Eller ungdomsgruppe da, som også har kor. Og av og til, og så har vi mannfolket er repetitør / pianist i den samme gruppa. Og av og til så er det jo sånn at han ikke er til stede på øvelser. Kanskje han er syk, eller kanskje han nå i det semesteret her så har han vært ganske mye til reist med jobben og sånn. Så da har vi vært nødt til å klare oss med meg, og så har jeg spurt Hamsi om han hadde lyst til å hjelpe meg, og det har han gjort. Men det er jo ikke ideelt da, for han kjenner jo ikke alle sangene vi gjør, og han er veldig flink da. I dag var det ganske mye vind. Kan det enda ha vært smartere å dra på den andre siden av øya her, men nå er jeg nå her da. Eller litt lenger inn i skogen hadde sikkert vært lurt det da, men nå har jeg hengt opp køya. Jeg har ikke tenkt å flytte den igjen nå. Jeg har også veldig lenge hatt lyst til å bli flinkere til å tegne. Og det er sånn, men Anne, du kan jo tegne. Nei, jeg gjør ikke det. Altså, jeg er relativt god på sånn der avstand mellom ting, sånn at jeg kan tegne det som, men jeg er veldig mye flinkere på liksom objekter og trær og bygninger enn jeg er med liksom ansikter og folk, eller jeg kan tegne kropper, men jeg er elendig på ansikter. Så jeg kjøpt meg en ny skissebok, og så tenkte jeg at nå skal jeg være sånn disiplinert, og så skal jeg ha den her skisseboken. Jeg kjøpte meg en ny skissebok. Jeg snakket om det før, jeg er avhengig. Men den her er sånn stor, og så var den helt blank. Så jeg bestemte meg for å på en måte øve da, på å tegne i den her. Og da øve på ansiktet spesifikt, og kanskje klare å finne liksom min... Fordi uansett hva du gjør, altså jeg skal ikke tegne fotorealistisk, det er tullte. Men uansett hva du gjør, når du tegner så vil du være nødt til å stilisere litt, fordi ja, du er ikke et kamera. Så det jeg har gjort da, for å øve meg liksom, sånne her øvelser, er at jeg har funnet bilder av folk på Pinterest, og så har jeg suttet og tegnet dem. Og altså,
enkelt og greit å tegne en person som bare ser rett fram. Alt jeg gjør da blir litt sånn meh, men samtidig liksom helt greit, bare litt meh. Mens med en gang det er noe uttrykk bak, så blir det utrolig mye vanskeligere. Så selvfølgelig er det det jeg gjør. Men jeg prøver å øve meg på sånn altså hvilket level av abstraksjon jeg skal legge meg på, da. Og da gjelder det jo spesielt liksom, for det er det med menneskeansikter, er at vi ser så mange av dem hver dag, at vi veldig fort kan se om det er bra eller dårlig tegnet når du ser et tegnet menneskeansikt. Så ja, kanskje det jeg skal gjøre i dag, tegne litt. Hvis jeg gidder. Det er litt vindnatt. Jeg håper det ikke alt jeg har sagt, det bare drukna i sånn vindlyder. Skisser litt ærlig. Skal jeg tørre å vise frem mens du skisserer? Ja. Jeg har lyst til å lage enda en sånn ukulele i hengekøya-video. Men jeg følte at jeg kunne ikke lage flere på rad. Men det er en sang jeg tenker på, som jeg har lyst til å spille. Men ja.